fredag. Mamma kommer og skal sove her senere i dag. Vi har lyst til å servere pastarett i dag. Vi har ikke helt bestemt oss for hvordan pastarett egentlig. Men det finner vi vel ut av. Vi skal en tur til byen nå, fordi Pia fortalte jo i går at hun skulle på pole for mamma, men så skulle hun egentlig ringe mamma når hun var på pole, men mamma tok ikke telefonen, så Pia visste da ikke hva hun skulle kjøpe. Så vi skal dit i dag i stedet. Jeg har også en pakke. Jeg blir ikke klopen. Jeg har også en pakke på en Instaboks som står i byen. Det er blant annet noen sånne solskjerming til bil, fordi Mikkel, hvis han får sola i bilen, så blir han ganske sur. Og det skjønner jeg jo. Det er ikke noe moro å sitte og få sola i øya. Så jeg har kjøpt noen til bilen som er sånn rullgardinaktig. Så den trenger ikke å være nede hele tiden. Og det er jo greit. Så de kom i Instaboks på Amfisenteret. Så jeg bare sånn, ja ja. Da får vi ta turen dit da. Så det skal vi gjøre nå. Vi skal bare kle på oss litt. Kan ikke gå i pysjen. God morgen. Vi er klare til å tusle av gårde til byen. Jeg skal bare ta på meg jakke. Og jeg skal ta med meg skjerf, for det trengte jeg når jeg gikk til jobb i går, så jeg vil tro at jeg trenger det i dag også. Det er ikke noe vi må ha med vårs, nei. Nei, bare telefonene, så vi får ringt mamma og spurt ja. Hva det er hun skal ha. Det er det viktigste. Har nettopp fått pakkeposten. Det er jo da de to tinga som var ødelagt i goodieboksen. Jeg åpnet den, jeg la ut den videoen på onsdag. Her er kosten. Dette er en nirekost. De kostene er jo så bra. Jeg husker vi fikk mange av dem forrige gang vi hadde goodieboks. Mm. Og de er altså så sykt bra. Jeg vet at det kommer fra meg som liksom elsker grønn, og håndtaket på den forrige kosten var grønn, men det var jo litt stilig håndtak på den der også. Ja, for det her er da, det er Plush Powder Brush. Det er Nire 101, og det er da Glitter Edition. Men har du sett noe så fint da? Hemmelig, eller sånn, ikke hemmelig. Det var ikke det ordet jeg lette etter. Vet ikke hvilket ord jeg lette etter, men kanskje jeg er jo litt glad for at han ikke sykker sånn at jeg fikk den her. Og så, siste er da denne Tease highlighteren. Nå skal det bli spennende å se om. I Golden Girl. Det er ikke noe smudder på... Smudder? Jeg bare lager meg ord her nå. Ja da. Altså det er veldig diskret, en veldig diskret highlighter, men jeg liker den veldig godt. Så nå er jeg klar. Guro, gjør meg en tjeneste å titte i krydderskapet. Okay. Jeg tror de er litt tunge, så de er litt sånn, men de trenger jo ikke å fyke av gårde, liksom. Nei. Det ble kjempefint, da. Ja, den løkgreia ble for stor, for jeg hadde egentlig satt den i midten her, ja, men den ble for høy. Ja. Men det var jo plass ved siden av der. Det var også plass da, til den lille krukka med mel og sukker, og honningen. Så bra. Så det ble jo egentlig veldig bra, det her. Stilig. Jeg tror det kommer til å bli mye mer oversiktlig og sånn. Ja, pluss at nå kan man liksom bare snurre på den da, så finner man nå tenker jeg liksom det at peppere står først, ikke sant? For det er det vi bruker mest. Ja, ja. Nå har jeg fått
alt av vår, ikke vår, det litt tidlig, høst og vinterklær inn i skuffene til Mikkel. Her har vi bukser, og her har vi litt sånn tynnere gensere, litt sånn, ikke nødvendigvis de helt tynneste, de har jeg pakket bort. Men som dere ser så har han sånn, hvis du ser den genseren her da, passer jo til buksa her. Den her har han både buks og genser i. Han har buks og genser i den fargen. Det her er buks og genser, så han har mye sånn matchende sett. For han har jo matchende genser til den, og til den. Så jeg var sånn, haha, nå skal han matche. Men, så det her er bukser og litt tynne gensere. Og her så ligger de tjukke genserne. Og så har vi også en litt sånn, litt tjukkere jakke som ikke er helt nødvendig enda, og litt sko og sånn, som aldri er brukt. Og ekstra laken. Men nå er det klart til både vinter og høst. Da har jeg vært på Bunnpris og hentet en pakke fra krydra.no. Det er en butikk som ligger i Arendal, faktisk. Petter har handlet der, og så hentet en gang som vi var i Arendal. Han har også bestilt derfra hjem flere ganger. De har alt mellom himmel og jord, og så er det noen også ting som du kan bestemme hvor mye du skal ha av. Det jeg trengte er... Pia, et spørsmål? Ja, du skal redigere bort, men den champagneflaska synes det er jo ikke noe. Nei, vi har snakket om at vi skal på bordet, det er jo ikke noe reklame i dag. Nei. Det jeg trengte var hvitløksbiter, eller sånn... Nå holdt jeg på å kjenne på den, men det kan det ikke. Men det er liksom sånn, det er ikke hvitløkspulver, det er tørka hvitløksbiter. For jeg skal jo lage en krydderblanding, og da trengte jeg det. Så jeg kjøpte det, men så kjøpte jeg også krydderblanding til egg, fordi at den her er kjempegod å ha på, for eksempel, ha bare over eggerøret, men også ha når du koker egg. Kanskje vi kan smake på det sammen med mamma til frokosten i morgen, da? Ja. Og så kjøpte jeg også det til kalenderen til Robin. For Robin er jo veldig glad i å lage mat, så jeg tenkte kanskje at han ville likt den. Så den skal han få i en av kalendergavene i desember. Fordi vi lager jo kalender til Robin som takk for at vi har fått låne bil og sånn. For det er, han, jeg har tilbudt meg å betale den og sånn, men det vil han ikke ha. Så da fant jeg og Pia ut at da lager vi kalender i stedet, for det... Det kan han ikke si nei til, for det er laget til han. Ja, så det gave kan han jo ikke si nei til. Så da driver vi og samler opp gaver da, og det her blir en av dem. Vi skal ha pasta til middag i dag. Så blir tagliatelle, er det det heter? Og så skal vi lage en tomatbasert saus, som man er ikke så glad i sånn ren fløtesaus, men vi skal ha litt fløte oppi. Vi skal bruke knust hvitløk, spinat, løk og chorizo. Dette er en nyhet vi fant i butikken, så vi hadde lyst til å prøve å lage noe mat, men så vi tenkte at da lager vi en pastarett med det her. Bestemte oss for at vi skulle ha litt fersk chili oppi også, for vi hadde noe chili i kjøleskapet som skulle brukes opp. Så da bruker vi maskinen, men da må vi jo ta en dans. Elsker jeg maskinen. Første steget er at vi har begynt å koke pastaen. Jeg har også begynt å steke chorizoen. Den, chorizoen heter det kanskje. Den skal vi ta opp av panna. Og så putter vi den oppi mot slutten igjen. Og så skal vi liksom lage sausen i stekepanna her med litt av den olja som kommer fra chorizoen da. But I got you close and kind of hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window trying to cling onto it.
Middagen er ferdig, så nå venter vi bare på mamma, men hun er kommet. Hun er på vei inn her nå. Ja, ikke sant? Så mamma er rett rundt hjørnet. Men nå har vi bare blandet alt sammen oppi her, og så er det klart til å serveres. Guro skal få redigert vloggen, sånn at vi kan sette oss ned og se på film og stash etterpå, så vi sier takk for i dag nå. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.